Tres. Kjære medlem av Rogaland KrF. Det nærmer seg jul, og det er litt sånn tid for å gjøre opp status for året som har gått. 2023 har vært preget av at det har vært valgår, og det har vært lokalvalg og fylkestingsvalg. Og jeg må gi en stor takk til alle våre tillitsvalgte og folkevalgte, som har gjort en utrolig god innsats i valgkampen. Nå er det sånn at vi endte opp med 2 ordførere og 5 varaordførere, og som blitt flere medlemmer i ulike kommunestyrer. Vi gikk til valg på tid til det viktigste. Vi hadde mange konkrete saker som slo veldig godt an. Blant annet dette med mobilfri skole og mer tid til frilek i skolen. Men vi har også vært veldig opptatt av dette med eldreomsorg, og Olaug har jo flere ganger løftet dette med at vi trenger et sykepleierløft. Men nå har vi fått mange nye gode KrF-er på plass som skal løfte KrF-sakene inn i kommunestyret. Og så er det viktig å takke deg som medlem av KrF. Vi setter utrolig stor pris på at du ønsker å støtte oss og heie på oss og stå sammen med oss med de verdiene som KrF står for. Og så ønsker jeg deg en riktig god jul. Og så gleder vi oss til å høre fra deg. Nå er det sånn at i januar så blir det årsmøte i alle lokallagene. Gå gjerne over de, gi beskjed om hva du tenker, og send innspill hvis du ønsker det. Men mest av alt så ønsker jeg deg nå en riktig god jul.